går til frøken, og så sier jeg, var det fordi jeg var så jævla dårlig som skuespiller, liksom, og da var det sånn, å nei, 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 du er flink til det, men... Nei, ikke gjør det, gjør heller det, ja, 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 ja. Og så gikk det et par år, så kom jeg, ja, jeg kom inn på barneskolen. Ja, ikke så blående, ser du. Neida, kom inn på barneskolen, og første time det var sang. Og vi slo opp på side 14 og begynte å synge, og jeg begynte å synge plutselig. Nei! Nei, nei, alle andre kan fortsette å synge utenom Christian. Jeg tror du mye bedre på... Triange! Ja, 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 ja. Så jeg fikk den trikanten, men jeg fikk ingenting å slå med, husker jeg. Så jeg gikk rett opp til læreren, og så sier jeg, var det fordi jeg sang så jævlig, liksom, å nei! Nei, du er flink til det, men ikke gjør det. Gjør heller det. Ja, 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 ja. Og så gikk det en del år, og så la Guden CD for et par år siden.